I dag skal dere få lov til å lære en sang som heter Velg rett, som fra Øystein Tele 2. Og den sangen jo skrevet for å oppmuntre folk til å ta gode valg. Og det den begynner med en D. Akkurat som du har lært å spille D. Og så går den over til en G. Og det sånn at noen av dere spiller kanskje G-en sånn, eller sånn. Eller kanskje sånn. Men det lønner seg faktisk når man spiller gitar og på en måte lære seg litt forskjellige måter å spille grepene på. For iblant så kan jeg spille G-en sånn. For da har jeg også den. Så jeg kan slenge den på. Og iblant så spiller jeg sånn. For da kan jeg gå litt opp til C sånn. Og i dag så tror jeg det lønner seg å spille den D-en sånn. Og så G-en sånn. Fitt den overgangen. Ringfingeren blir på akkurat det samme stedet. Og så det sånn. D. G-en. Og så til A. Og denne gangen blir den fingeren her, pekefingeren blir på samme sted, og de to flytter seg over. Der har vi A-en. Så det D, og så har vi A. Så da blir det sånn. Velg rett, selv om det ikke lett. Bruk ditt vett for å følge tett. I det gis velg rett, bruk et ord, ikke gjett. Stå på ham som er rett, uansett. Det der ikke så hett å få til, altså. Men, bare du holder rytmen bra på den der. Så går det greit, og da på en måte får det etter hvert til det der med synging også. Og akkurat på den siste, da skjønte du at det da gikk bare mellom D og G. Vel greit, brykkes ord ikke gjett, stod på ham som har et, uansett. Så da vi tilbake på den. Og så kommer verset, og verset det på en måte fortelle litt forskjellige situasjoner, ikke sant? For eksempel at du hjemme og ser på TV, og så kommer lillebroren din inn, og så bare slår han av TV-en og løper og går det. Tenker du, og så slår du på TV-en igjen, og setter den ned, og så går det 2 minutter, og så kommer han inn, og slår han av, og løper og går det. Og da kan det bli sur, og kanskje til og med banke deg nå, eller så kan du si, du, ikke gjør det, vær så snill, eller, og forbli snill likevel. For det var at egentlig så ser han opp til deg, og egentlig så har han bare lyst til at du skal legge merke til den sikkert, eller noe sånt. Men da må du ta et valg. Hva gjør du når lillebror til deg, eller lillesøstre snorker og snorker, og du bare ikke har lyst til å høre på det mer? Tar du og er god mot det, eller blir du liksom sur og frustrert? Og det det valget går ut på. Og det jeg tenkte da, det var at du spiller på en måte den G-en her oppe, i stedet for her. For det lærte du i sted, så du kan også spille den her. Da bruker du den fingeren her som en bare E, så spiller du det som en E. Da blir det sånn, lillebror, erter deg. Da blir det G-en, og så blir det A-en, og så blir det D-en her oppe. Og da tar jeg og flytter pekefingeren bort, og pekefingeren på igjen for å få den der bass-feelingen. Lillebror, erter deg. Og da, ikke sant, så du at jeg løfter den der. Og så løfter jeg den her. For da blir det mer fullt i klangen. Lillebror, erter deg. Hva gjør du når du går lei? Velg rett, men ikke er lett. Bruk ditt vett for å følge tett. Ditt Jesus velg rett. Bruk et ord, ikke gjett. Stort på ham som har rett. Uansett. Jentegjeng velger å snakke stygt. Tør du gå? Velg rett, men det ikke er lett. Bruk ditt vett for å følge tett. Inn til Jesus velg rett. Bruk et sår ikke gjett. På ham som har rett, uansett. Og så kommer den der klassen ler av en gutt, og det kan jo skje i klassen din, for eksempel. Jeg vet ikke om du noen gang har blitt lei deg, eller har svart litt gærlig, og så plutselig liksom har hele klassen ledd av deg. Det kan skje, og nå skjer det mye med. Og da spørsmålet, rekker du ut din hånd til han? Det spørsmålet. Og da går det sånn. Klassen ler av en gutt. Ler du også?
Og grunnen til at jeg på en måte gjør sånn, at jeg tar dette i bare grep, og ikke sånn. Det at hvis man tar de vanlige grepene, så på en måte blir klangen mye lengre, ikke sant? Den kan man liksom ikke stoppe. Det blir aldri noe lyd, mens her kan jeg stoppe hele lyden, og derfor gjør jeg det. Klassen ler av en gutt. Ler du også? Eller tør du syr slutt? Da kan du gjerne spille A7, eller A7 med en sånn der syss akkurat her. Velg rett, men selv om det ikke er lett, bruk et ivrig rett, for å følge tett inn til Jesus. Velg rett, bruk et ord, ikke gjett, stå på ham som er rett, uansett. Og så er det en sånn mellomspill som heter for bridge. Bridge, det betyr bro på engelsk. Og det er på en måte fra den, nå har du hørt på en måte refrenge og verset. Og da er det liksom fint å ha litt, en liten bro som da går over til avslutningen av sangen, og det heter for bridge. Og den bridgen, den spilles i noe som heter for E-moll. Den begynner altså der. Bibelen forteller om den breie vei, måte der, og da har du, ser du her, da går jeg til G-en, men jeg har på en måte en liten sånn walk, det er liksom når fingrene gjør sånn. Og her gjør fingrene sånn. Da er jeg på G-en. Bibelen forteller om den breie vei, og lever på en måte der man aldri sier nei. Det som du har sagt er bedre å la vare. Da ser du at jeg løfter fingrene litt. For å få forskjellige lyd der. Du, min venn, kan satse på den smale sten. Gud vil gi på deg og velge det som gjør deg fri. Leve, så du kan følge Jesus og til Guds ære. Vi tar en gang til, med E-moll i begynnelsen. Og så kommer G, og så kommer D, og så kommer A, og så følger du med. Bibelen forteller om den breie vei. Leve på en måte der man aldri sier nei. Med det som Gud har sagt, og dele og la vare. Du, min venn, kan satse på den smale sting. En du ser er på bånd. Rekker du